Linda har spilt bort alle pengene hun lånte, og har fortsatt ikke betalt strømregningen. Hvis jeg har strøm, så får jeg bruke propane. Den er veldig effektivt. Men jeg skulle ønske jeg hadde strøm, for da kunne jeg satt på oppvaskmaskinen og fryse, og så fått inn noen tomme. For det er rart med det. Jeg ringte på det, jeg vet ikke, men... Åh, det er låst her. Er det Linda Johansen? Hva? Er du Linda Johansen? Ja, Linda Johansen, ja. Men jeg skal ikke kjøpe det, ikke ved døra. Du har noen penger av Durek. Du skulle betalt dem. Hva har jeg hatt? Du skulle betalt de pengene. Jeg fikk bare kjørsebær og to meilåner, så jeg fikk ikke noe gevinst på den veien. Står du og driter meg ut og prater om frukter? Jeg driter i frukter. Nei, jeg, men det var... Du skal betale de pengene. Du skal først av deg bare gå. Du skal betale de pengene nå. Ja, hvis ikke, så slår vi en skallen på deg. Ikke du... Er du å filme det her? Du må filme. Hva faen er det for noe? Du kommer tilbake. Hva faen? Nei, men... Hva skulle jeg hatt han tog med? Du vet om Tommy hadde jaget det monsteret der på døren. På politistasjonen er Narvestad fortsatt usikker på hvorfor han er arrestert. Er det noe av det som skjer? Ah, ja. Det skal jeg bare ha sagt, altså. Her tilbyr jeg min ekspertise, og så blir jeg behandlet som jeg er en mistenkt. Dette finner jeg meg ikke i, og jeg sier ikke et kløyva ord før jeg får en advokat. Takk skal du ha. Takk, Torgersen. Ja, ser du hva det her er for noe? Nei. Det er Abrahamsens testament. Hey. Og som du vet, så etterlot Abrahamsen seg en ganske stor slump med penger som nå da tilfaller Ruth Narvestad. Hæ? Hva er det du sier for noe? Ja, det kan da ikke være noe overraskelse. Abrahamsen var jo faren til Ruth. Hæ? Nei, det... Er du prøvd? Er du helt idiot? Nei, dette... Er du helt dum? Dette nekter jeg å tro. Det vi mener å kunne bevise er at du fikk greie på det, og du gikk i gang med å planlegge og ta Abrahamsen av dagen. Ja, nå skal du høre på meg. Dette er jo direkte oppspinn. Mener du at Abrahamsen, som har valset inn og ut av våres leilighet i alle år, at han har oppført seg under seg uttrykket som en viril sakosekk, og at mutteren har veltet seg i han hver gang hun har løst på et nummer? Er det det du prøver å si til meg? Ja, men kjære venner, Arvestad, nå må vi ta det litt fram i ordet. Unnskyld meg, Halvard Flatland, er dette sånn der gameshow på TV3? Nå må du sette deg ned. Nei, er dette... Torgersen! Ja, men du må sette deg ned. Ja, men er dette sånn sjukt TV-program? For dette her er... Dette går en all... Nei, slapp av. Sett deg ned. Sett deg ned. Ja, slipp meg. Så skal jeg sette meg ned. Slipp han ned, så. Ta vi dette i rolig former. Ja. Det er sersjant Gunnarsen som skal lede troppen til Yngve. Da vender vi blikket innover. Ok? Ja, når jeg har kommet hit på rettpølse her i dag, akkurat slapp av. Da er vi fri fra kjæringa og kan like å dra oss hele dagen. Skal det gøy å gitte, drikke litt viske over kvelden og kanskje lese litt portoblad? Nei! Sånn er ikke rettpølsen her på Elvom! Rettpølse! Her på Elvom! Det er blodslitt! Det er opp hver morgen klokka 6, når jeg vil det ned. Rettpølse på Elvom er meg! Er det forstått? Ja. Ja, hva faen står det der og dyngler med handa for dette her, en militær der? Du står ikke på slottsbalkangen! Sersjant Yngve Freiholt har et jeg spørsmål. Jeg driter at du heter Yngve, du har et nummer! Stemmer, jeg husker ikke nummeret mitt. Nei, det finner du på det. Det er lovet jævlig dårlig. Det er det øverst der. 48. Freiholt, 48 kaller. Hvis det her er representativt for den sauegjengen her, kjæringer, så lover det veldig dårlig. Nikolai har bestemt seg for å bli plastisk kirurg. For å komme inn på studien i Polen, samler han praksispoeng på Tåsen sykehjem. Folkens, det her er Nikolai. Han skal begynne å jobbe, så jeg viser han bare litt rundt. Ja. Det er veldig hyggelig å få være her. Jeg skal jobbe her bare noen få uker. Jeg skal bare ha en sånn praksisperiode, for jeg skal bli plastisk kirurg. Så skal jeg hilse på deg nå, eller skal de bare sitte? Gjør det, det synes jeg bare er koselig ut. Hei, kan jeg ta på det, eller er det? Ja, det virker veldig livet. Ja. Jeg kommer til oss og bare... Hallo. Her er Aud. Hallo, jeg... Du må hilse på Nikolai. Hei. Ja, jeg kan ikke hilse nå, men... Hvorfor går du med plastansker, egentlig? Fordi at det er et bekken, skjønner du. Fann, jeg tror jeg er kjøpebåde. Er det ikke det? Nei, det er ikke det. Det er de som ikke kan gå på do selv, skjønner du. De må bruke et sånt et. Så man går ut med den der og henter... Hæ? Mm, det gjør det, skjønner du.
Det blir nok en del av jobben din nå, det, etter hvert. Nei, det... Kenser, jeg kommer ikke til å gå rundt og bære på dritt. Sorry. Det blir en vanlig sak, du skjønner du. Ja, men det står ingenting om i den kontrakten som jeg skrev. Nei, det mye som ikke skal være. Nei, men det gjør jeg. Hvis det finner ut av det. Nei, hvis du blir for naturstridig. Ruth Narvestad har vært til avhør i mange timer uten å si et eneste ord. Og etterforsker Åsmundsen begynner å bli utålmodig. Den her Pelle. Pelle Klausen. Er det kjæresten din, da? Er det kjæresten din? Du må svare når jeg spør. Det er jo helt, du må jo nødt til å svare på helt elementære. Du vet vel hvem som er din egen samboer. Hallo, er det noe der inne? Ruth! Prøver du å holde det som vi kaller for et pokerfjes? Det ser ikke ut som et pokerfjes. Det er mer et vriotterfjes. For å være helt ærlig. Var du med på å forberede drapet på Ingolf Abrahamsen, din far? Var du det? Kan du svare meg? Vær så snill. Svare meg, så kan vi gå hjem begge to. Var du med på det? Var du det? Var du det? Ja, men faen, jeg gir meg. Jeg har ikke tid til å sitte her hele kvelden. Du kan vel gi et pip fra seg? Hva faen skal jeg gjøre med deg, da? Kan du ikke si hei, da, hvertfall? Hei! Ali er bystyremedlem for Oslo Høyre, og i dag skal han være med i en radiodebatt på P2. Det er radioresepsjonen, ikke sant? Ja. Jeg skal være med på søndagsavisen, så jeg skal ha fått beskjed om at jeg skulle møte her. Mm. Nå merker jeg at jeg begynner å bli stresset, ikke sant? Jeg har bare vært med på sånn debatter tre ganger, ikke sant? På Radio Migrapolis, ikke sant? Og på Østensendingen, men det er så mye mindre, ikke sant? Og på Oslo Muslimske Nærradio. Dette er en P2 og... Men bare, liksom, du må bare tenke som du skal fokusere. Du, liksom, du har en god sak, det vet du selv, ikke sant? Og da må du liksom ikke begynne å gå sånn utenom, og du må liksom være der hele tiden. Hei! Hei! Er det du som er Ali Svilander? Svilander. Ali Svilander. Er det du som er Gro? Gry Ekbo. Gry? Fremskrittspartiet er inne mot det, vårt tant. Det er deg jeg skal krangle med. Ja, det er meg du skal krangle med. Jeg burde sikkert visst hvem du var, men jeg er så fersk i dette her. Ja, det er helt greit. Men du er helsesosialkomiteen du også, ikke sant? Ja. Nå ble jeg nesten litt beroliget. Ja vel? Ja, for jeg hadde sett for meg liksom... Det er monster. Ja, egentlig. Skal jeg være helt ærlig. Nå er nesten sånn at jeg føler at jeg gleder meg litt til å være med. Det er bra. På sykehjemmet er Nikolai godt i gang med sin første vakt. Det er bare så kul. Hva gjør du da? Hei! Liksom, det ringer på 360, der er larmen. Ja, nei, men du tar den, mann. Jeg kan ikke ta den, jeg er ikke kompetent. Jo, da du bare går inn, og så trykker du på den grønne knappen din. Jeg kan ikke gå inn der, jeg har ikke myndighet til det. Jeg er ikke lege enda. Hva? Du har det, skjønner du. Er det noen som kan ta 369, alarmen går der inne? 369, er det noen som kan ta... Nei, men du tar... Nå går du og tar den klokka. Slutt! Gå og ta klokka. Hun er alltid mensen. Jeg trodde lege, liksom, yrket var sånn masse cash og hvite drakter og blonde berter, ikke sant? Så er det bare masse mekkarumper og... Hallo? Hallo, du? Hva som har skjedd med deg egentlig, seriøst? Jeg falt... Jeg skjønner at du har falt, ja, men hvorfor holder du oppe med sånne ting? Så lukter det veldig vondt der. Prøv å se kompet som var etter. Skal jeg hente sånn der suppeboll til deg? Jeg klarer ikke den der mekkarlukten. Det er sånn... Går det bra, da? Ja, det går bra, da. Han som hadde falt ned på gulvet. Men nå er han på vei opp igjen. Herregud. Har du ikke kommet opp igjen nå, da? Går det bra, eller? Ja. Ja. Skal jeg hente en sånn suppeboll, eller? For han driter på seg. Kan du hjelpe til? Tar du med? Nei, bare tar du med han opp og... Du skal være med. Hæ? Du skal være med. Ja, men jeg kan ikke vaske. Jeg synes det er mye kulere å bli vasket av en pen verte. Hallo. Sånn, da får du kjempefin hjelp av Synøve. Du skal være med. Ah, hallo. Dette er vel... Dette er spooky.